«Jeg har gjort noen merkelige valg I livet», sa brura når hun fant ut at ryggraden hennes var laget av kjeks. Hjertelig velkommen til en ny... Hjertelig velkommen til en ny... Fantastisk! Jo, takk! Hjertelig velkommen til en ny episode av Dark Souls 2, og jagget tror ikke at Daniel med I kveld, hva? Klart å lure meg med, vet du! Klart å lure seg med, det hyggelig, vet du. Sånn... Selv I et singleplayer-spill, så synes jeg Let's Plays mye hyggeligere enn når man flere. Ja, absolutt. Det skal du vite, Daniel. Det å klare å fylle en Let's Play I lengde med konstant tøvratt, det ikke bare, altså. Det burde vel gå fint. Jo da, man kan si mye piss. Men du har vel så mye på hjertet at masse på hjertet, vet du. Hvertfall mye som gir mening om det. Ja. Det det som viktig, vet du. Ja. Må være rent for hjertet, vet du. Ja. Ellers så det ikke noe moro. Ellers så det ikke noe moro. Man skal være seriøs. Bakgråk. Så nå, gutter og jenter, hamer og derer og resten, så skal vi da møte første boss. Han ikke den første bossen som I kronologisk rekkefølge. For det jo strengt tatt ikke meningen at du skal ta han allerede. Man pleier som egentlig ikke å gjøre det, I hvert fall på første Let's Play. Men, I say screw that noise. Vi tar en Perseuser, eller Perseur da, som han egentlig heter. Men man skal være litt fleibede. Du skal ta han det første møtet, han? Skal det. Oi, hit han på 40, ja. Hvis det skal noe bli seg. Men som med alt I Dark Souls, tar man det med ro, så går det som egentlig greit. Han har et ganske ordentlig attack-mønster, han Perseuser. Ja, men altså, det funker bare så lenge du har greit med HP. Ja, fordi når du har lite HP, så begynner du å stresse. Ja. Kjenner til den. Det tror jeg alle gjør. Bare at, jeg må hile! Ja! Jeg blir også veldig stresset igjen når jeg har rullet for mye, og så har jeg veldig lite stamina. Ja. Da begynner jeg å mase meg selv opp litt. Spammer dodge-knapp, og så skjer ikke noe, liksom. Nei! Hvorfor skjer ikke noe? Hvorfor dør jeg? Men so far, so good. Han... Det attack-patternet til en Perseuser ganske lett å manipulere. When you have the know-how. Det ganske behagelig, egentlig. Ja. Går liksom inn, så det bare å backe unna igjen. Da bruker han enten en sånn der treslags greie, forhåpentligvis. Eller så tar han den chargen sin. Ja, stemmer. Hvis du timer riktig da, så den ganske vid åpen til et... Saftig slag midt I planeten, eller låsa, eller hvor du enn velger å slå den. Ja. Æv! Sa jo Martin. Ellers så får du en tilbake. Ja. Oi, jeg traff den to ganger. Oi, skummelt. Du like rolig nå? Nei. Du like rolig nå? Ikke det? Det relativt fullt opp igjen, så det greit. He just surprised me a little as all. Nei, men der traff den igjen, vet du. Ja. Ikke bra. Han blir litt stresset når han blir treffet, når han ganske sikker på at han ikke skulle blitt det. Ok, that's Dark Souls 4, jeg. Det bare, lag! Ja, du må lagge oss, seriøst! Og så husker jeg plutselig hvordan man... Dodge hadde ene attacket oss mye bedre. Du skal rulle mot den. Ja. Derfor rulle vekk. For da flyr han forbi deg, og så kan du stå og slå på den en ekstra gang. Nice. Jeg holder på oppi Drageshrine, ja da. Oppi der, ja. Direkte. Seie sånne... Kjemper. Kluppe her, ja. Egentlig vanlige fiender som ser ut som Perseuser, bare at de enda litt større. De ser ut som han, ja. Ja, altså, det jo samme typen. Det sånn som i
Tides Tower of Flame, ikke det heter? Ja. Der og jo mange av de som du slåss mot nå, bare det der jo de betraktelig sterkere variantene. De du slåss mot nå. Ja. Det var bra, ass. Jeg er litt revet her. Og ta det lugnt. Ta det lugnt. Her tar en kastekniv som bommer. Men det flott. Sikt bedre, vet du. ja. Som du sa, må ta det lugnt. Ai. Så er det å ikke være grådig igjen, da. Nå prøvde jeg å slå en gang for mye. Ja. Bare ett slag til! Ja, jeg har jo tid! Jeg må bare drite i med en gang. It's not meant to be. Det er sånn, åja, jeg har ikke nok stamina til den der rollen, nei. Nei! Nei, men det var jo praktisk! Oi, to slag bra, flott. Det går jo relativt greit. Han har en tredjedel liv igjen, men ja. Det er ikke mye du skal drite deg ut før du får av en på snåsann. Nei. Det er liksom et blunk, det, altså. Ja. Øyvind blunk, da, eller? Ha, ha, ha! Åh, da begynner jeg å bli eplekjekka, vet du, for nå begynner han å miste liv. Da begynner jeg å ta litt flere sjanser. Ja, jeg har mer liv enn deg. Ja. Oi, oi. Oi, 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 det rullet inn i angrepet oss. Det var ikke så lurt. Bra. Jeg har gjort lurere ting. Det hørtes, si. Hørtes ikke ut som det smarteste valget. I regretted my life decisions immensely. Ikke strong attacka nå. Ja, ja, ja. Så dette jo også en start å ta for en Let's Play-episode. Se meg slå han her i du endelige. Ja, det starter i en standard stil, gjør ikke det? Jo da. Men nå er vi øyeblikkelig ferdig i internett. Eller er du? Eller er jeg? Vi ser nå. Hva slag igjen? Må bare få de riktige vinduene. Nå har den veldig dumt pattern. Han bruker liksom det samme angrepet som jeg ikke kan slå han på. Og der! Ned i buksa-bleien. Der fikk vi 17 000 sjeler. Det betyr at vi kan få det vi trenger. Til å powerstance Cespuser, og vel så det. Det er flott. Det er bra, vet du. Åh, disse her slår så fort! De med Maze? Ja! De er helt drøyt. Dere kan glede dere til vi kommer dit til internett, for der kommer jeg jo til å bli temmelig sint. Altså, jeg vet jo ikke... Jeg har jo ikke tid til å slå selv, jeg må bare dodge. Dodge. Jeg må bare dodge. Pharaoh's Lockstone. Se. Sånn, ja. Visste du at du får en ring av hun kjøpdama når du prater med hun første gangen? Ja. Ja. Eller ikke når du prater med den første gangen da, for jeg vet ikke helt hvor stor mengde det er. Men når du har kjøpt så mye av henne, brukt så mye penger hos henne, så gir han deg en ring. Som gir deg prosentvis mer souls for hver fyr du dreper. Ja, jo, den har jeg faktisk. Riktig, riktig. Eller om det er prosentvis, vet jeg ikke, men du får mer souls... Folk du dreper, i hvert fall. Ja. Det er... Det er sikkert samme. Ganske fin. Den Covetous Silver Serpent Ring, eller noe sånt du heter. Ja.
Og så har du da Gold Serpent Ring, og den gir da høyere item drop. Stemmer. Så da, Imtergnetten, skal vi kjøre dex opp til 12-11. 12-11. Og så får vi opp det som da er Endurance. Vi slenger på et par på Vigor, og så slenger vi resten på Adaptability. Vigor og Stamina. Vigor og Endurance, mener jeg, i og at vi får en større stamina bar og får mer helse. Og vi kan bære mer før vi blir overtynga. Adaptability gjør at du ruller lenger og fortere. Den er fin. Så hvis du har masse adaptability, jeg tror softcappen er på 40, så kan du rulle betraktelig bedre enn det du gjorde før. Så nå vet vi internett, nå blir det haraball, for nå... Erik, ja. Never mind. Fadam. Og vi avbryter midt inn i samtalen din her. Fadasø! Skal vi se. Nå ser dere at jeg holder våpenet litt annerledes, og det er fordi at vi har gått inn i Power Stance. Dere ser, og nå, når jeg angriper, at nå er Svensen sint. Så neste fiende vi møter nå, bør vi kunne grinde inn i bakken. Så skal vi prøve på denne her. Ja, det var ganske overkjøring. Behagelig. Ble upgrade? Det ble... ganske upgrade. Angriper så fort, vet du. Siden det er fist weapons. Så det er jo 1-2. 1-2. Nice. Da er vi klare til å fortsette videre nedover mot da den egentlige første bossen. Men Daniel skulle si noe. Ja! Ja, nei. Jeg vet ikke. Nei, det gjør ikke jeg heller. Gjorde ikke du det lenger plutselig? Adaptability, var det noe med det, kanskje? Jo, ja, stemmer. Ja. Det var, er ikke det sånn at du kommer raskere ut av potion drinking animation nå? Det er også. Yes! Og så, dexterity er en morsom greie dette spillet. For altså, det der var rask prosess. Det var fire hollow som kom løpende etter hverandre, og det var en etter en, vet du. Fy faen. Dagen. Men jo, dexterity er jo det du trenger for å gjøre mer damage med dexvåpen, ikke sant? Men visste du at dexterity increaser cast, eller korter ned casting speeden din på spill, så? Så når du da har fått softcap, både intelligence og willpower, eller hva du nå driver på med i dette livet, ja, så kjører du på litt dex også, hvis du skal være peak-skalle. Og så... så kan du pelme i spill, så vet du, til månen og tilbake, om du vil. Nice, da blir det skikkelig sånn maskingevær. Ja, blir ikke like ille, men du kan skyte ut spill rimelig fort, hvis du oppåtil da har rustninger, da. Ja. Som gjør sånn at du caster litt fortere. Det vi gjorde nå i internett var å bruke noe som heter Pharaoh's Lockstone. Og det er noe du må bruke for å åpne hemmelige ganger rundt omkring i spillet. Vi kommer til å møte mange av de fremover. Og dette var da den første vi kunne komme til selv. Den var en Clawth Ring, og dette her, skjønner du, er kanskje den beste ringen i hele Dark Souls. Fordi den gir deg increased stamina recovery rate. Ja. Den er fin. Den bruker du vel strengt talt hele veien. Yes. Og det er jo en veldig enkel grunn til det. Det er det at har du ikke stamina, så er du død. Basically. Så jo fortere den kommer tilbake, jo bedre er det for deg.
Ja, det har jeg faktisk glemt å finne ut. Skal jeg være en jævel, eller skal jeg være all right denne let's playen? Mot den du ser. Er ikke du alltid litt sånn drittsekk, da? Jeg er jo som regel alltid litt jævelig. Kanskje skulle være fortsette å være jævlig? Ja. Skal vi se, disse her maze-folka, klarer jeg å blokke taxa deres med skil? Jeg er litt usikker, faktisk. For det hadde hjelpet betraktelig. Altså at du kan kontre dem, tenker du på, eller? Nei, jeg bare tenkte sånn at det blokker en attack, sånn at de liksom mister litt balansen, alt på å si. Ja, sånn er. Kanskje. Give it a shot, men I will. I have my doubts. That's just because I'm a pessimist. I shall try. You will try. Yeah. Sånn, da drepte vi da han som heter Pike. Og han er egentlig en skabbetuss, fordi han lurer deg inn i denne innhegningen her. Så lokker han igjen bak deg. Nå ble han jo lukket igjen uansett, så nå lurer jeg på om det ikke er han som skiller likevel. Men vi fikk spydet hans. Vi skal ikke bruke det, men han ga oss en ring. Som heter The Ring of Thorns. Og hver gang jeg nå blir slått på av en fiende, så mister de også liv. Så det er jo flott. Sånn torn, ja. Sånn torn, ja. Sånn partytorn. Ja. Det er den funket bra med shield. Gjorde det? Han ble ikke sånn, han mistet ikke balansen, men altså jeg blokker jo alle slagene faktisk. Oi. Det er jo good to know. Yes, nå er jeg ganske decent shield da, men Hvilken shield bruker du? Ormus Great Shield. Ja, den er bra. Den blokker en del. Den blosjer. Nå ble en litt mer overfalt her. Det var vel en 3-4 stykk, men det er når de kommer rett opp på deg. Alle sammen rett opp på deg, da blir jeg fort litt svett i øra. Jeg er spent på hvordan førsteposten kommer til å gå med power stance, altså. Har ikke du tatt førsteposten, da? Ja, men ordentlig førsteposten. Ah. Det er Var ikke han ordentlig, han, da? Hæ? Var han ikke ordentlig, han, da? Han var ikke ordentlig, vet du. Bare frekk. Støkk i kjeften over nå. Ja, ja. Så da måtte den straffen litt. Ja. Så da begynner vi å bevege oss mot første boss. Vi må komme oss gjennom litt rask først. Det er temmelig kort vei unna, men jeg er litt usikker på om vi rekker å komme dit før episoden er over. Det var i hvert fall overkjøring av de tungt rustet folka. Holy crap. Det er OP spek du har finnet, altså. Du vet han første, skulle jeg si, skilpadde-duden. Ja. Tok han med to slag. Ja. Så det lover jo godt. Det er OP. OP motherfucker. Der våkna han til liv, ja. Mange fiender i dette spillet som bare venter på at du skal komme dit de vil at du skal komme. Så nå, hvis jeg går opp her, så står det en kar bak der. Men jeg må aggro han først, så begynner han andre å bevege seg. Så da tar vi dem heller litt tilbake. Ja. Og tar dem på mine premisser. Yes. Jeg sniker. Yes. Men her er, dette er garantert en av de plassene folk dør veldig fort på første gang de er. Det er bare et sånt kjempestort sverd som stikker ut av en vegg, som tilhører en statue. Og på enden av den så er en item å hente. Men du blir jo da ambushet med en gang du går inn på den sverdet. Det er viktig å mind your surroundings, young Padawan. Som ungdommen sier.
Plingeling. Ja. Takk. Ja da, jeg hører deg. Det var en sånn der... Sånn der lizard, vet du. Sånn du kan drepe for å få stash. Hva ja? Men jeg klarte ikke å treffe den med fist weapons. Så da... De er slitsomme å treffe noen ganger, ass. Hva er det? At de bare spurter og løper inn i veggen, og så treffer du veggen i stedet for den. Yes. It's a hard knock life, for sure. Ja. Yeah. Her da, ned den heisen vi litt bort, så er vi hos bossen. Men vi er dessverre ut av tid akkurat nå. Og jeg ser yes. opp på fist weapons at våpna begynner å bli temmelig ødelagt. Så det vi gjør er at vi klatrer opp stegene igjen, setter oss på bonfire, og så sier vi oss fornøyd for denne gangen. Det gikk jo greit det. Så på vegne av meg selv og på vegne av Daniel, så takk for oss. Hei. Og hei hei.